Vi skal ha en liten dramatisering over hvordan det kommer til å bli i en robust kommune. Vi kan kalle den Haugaland kommune. Så nå skal vi ha en anonym Høyre-ordfører i en anonym kommune. Det er sent ut i dag også, ja. God morgen, kjære ordfører. Har du vært ute og kjørt skolebuss nå igjen? Ja, og måtte grave den ut også, ja. Disse er klimaproblemene, altså. Og hvor var brøytebilen henne, da? Nei. Han står inne i Sauda igjen, ja. Her er i hvert fall dagens timeplan. Vi har fått en melding om en påkjørt hjort. Og det var deg det, ja. Ja, du... Du får i hvert fall gå og ferre rydde etter deg. Etterpå så er det utdeling av hjelpemiddel. Rogaland Venstre har bestilt inn, hva det står, 100 nye venstrehåndsakser. Og bassenget inni fjorden, Sauda, Sulda, Vindafjord, eller noe sånt, trenger sklimatter. Og så etterpå, fra 10 til 11, så har du en viksle. Og om det blir 10, så kan du viksle et par til. Men husk at det var noe satt i glattceller forrige veke, så vær litt forsiktig. Fra 11 til 12, så kommer det en, hva det står, Syl-S. Listhaug til plastikkirurgi. Og hun har med seg en katt som skal kastreres. Du har, og etterpå dette så er det naturfag KRLE-undervisning. På samtidig, ja, det kan bli travelt dette. Du får være kjappe med den kastreringen. Du har egentlig masse du skal gjøre i dag, og dette er jo bare før lunsj. Oi. Kanskje jeg skal ringe til ambulansen? Det er dårlig dekning, ja. Åh. Det her er beredskapssentralen, ja. Hvem skal ringe til for å ordne dette her, da? Ja, bare løft den ut. Oi. Ja, han tåler det. Han er robust.